president. Organisering av spesialisthelsetjeneste i Norge må ta mange hensyn. Det er geografiske hensyn, befolkningsgrunnlag, særskilte regionale forhold og ikke minst tilgjengelig kompetanse. I distrikt med lange avstander er det viktig at det mellom helseforetakene, sykehus og kommunene at det utvikles gode og hensiktsmessige løsninger. Distriktsmedisinske senter, som for eksempel på Ål sykestue i Buskerud, Valdres lokalmedisinske senter i Oppland og sykestuer i Nord-Troms er eksempler på dette. Spesialisthelsetjenesten finansierer slike distriktshelsetjenester på ulike måter. Og ofte er det slik at kommunene går sammen om å ha en såkalt vertskommune for et senter. President, det er dokumentert at innbyggere i distrikter med lange avstander til sykehus har svært god nytte av disse tilbudene. Og det vi i dag behandler er utviklingen og finansiering av 9 sengeplasser i Nord-Troms som finansieres av Helse Nord. Og det er 9 senger som er fordelt på de 4 kommunene Skjervøy, Nordreisa, Kåfjord og Kvænangen. Jeg er glad for at helseministeren i brev til komiteen informerer om at det ikke er planer om å svekke finansieringstilbudet for sykehusdriften i Nord-Troms i 2016. Fra 1. januar 2016 får alle kommuner i landet en lovpålagt plikt om å ha kommunale øyeblikkelig hjelpsenger, og disse blir finansiert gjennom rammeoverføring til kommunene. Dette er et ledd i videreføring av samhandlingsreformen, som også er aktuell i Nord-Troms. Disse sengene er derfor å anse som et kommunalt ansvar. Målene i samhandlingsreformen er at tjenestene på sykehus og i kommunene nettopp skal henge sammen. Midler fra Helse- og omsorgsdepartementets budsjett er overført til Kommunal- og moderniseringsdepartementets budsjett. Og i tillegg er komiteen informert om, via brev fra Helse Nord til kommunene, at de har besluttet å videreføre finansieringen av sykehusdriften utover denne overføringen. Det betyr at de økonomiske overføringene ikke endres. Vi er opptatt av å sikre videre drift av helsetilbudet og at innbyggerne i Skjervøy, Nordreisa, Kåfjord og Kvænangen skal ha et godt lokalt helsetilbud. Høyre, FRP og Venstre fremmer derfor forslag i saken om at regjeringen må sikre at innbyggerne i disse kommunene får likeverdige spesialisthelsetjenester og at det skal legges til rette for videre samarbeid. Vi er kjent med at det er ulike oppfatninger mellom kommunen og Helse Nord om hvordan tilbudet skal organiseres, og at det er et ønske fra foretaket om at sengene blir lokalisert på Sonjatun i Nordreisa. Nå er det ikke oppsiktsvekkende, president, at et helseforetak mener noe om bruken av deres penger i kommunene. Vi har vært tydelige på at det må være en reell dialog mellom kommunene og Universitetssykehuset i Nord-Norge som skal samarbeide med kommunene om bruken av sengeplassene og hvordan tjenestene skal utvikles. Skal det bli en god løsning, må det vurderes ulike alternativer og modeller av lokalisering av tilbudet. Nord-Troms er en stor region, som det her er sagt, og det er store avstander og vinterstengte veier. Vi er derfor opptatt av bruken av telemedisin, at det videreutvikles og anvendes i utredningen av modellene. Telemedisin kan gi god oppfølging selv med lange avstander og stengte veier. Det fordrer også utvikling av god kompetanse på helse- og telemedisin i de 4 aktuelle kommunene. Høsten 2015 legger regjeringen frem en nasjonal helse- og sykehusplan for Stortinget. Planen vil bli regjeringens verktøy for hvordan man skal innrette sykehusene og spesialisthelsetjenesten fremover. Vi har derfor i vedtaket fremhevet viktigheten av nettopp at regjeringen i planen beskriver former og utvikling i samhandling mellom kommuner og spesialisthelsetjenesten, nettopp om hvordan spesialisthelsetjenesten skal samhandle. I dette ligger at man må se på nasjonal helse- og sykehusplan i sammenheng med pågående arbeid i Helse- og omsorgsdepartementet som berører kommunene. Dette gjelder for eksempel stortingsmeldingen om folkehelse, primærhelse og den kommende stortingsmelding om kvalitet og pasientsikkerhet og den varslede opptrappingsplan for rusfeltet. Det er således ingen stans i finansiering av spesialisthelsetjenestene i Nord-Troms.